I denne filmen skal vi se på en funksjon som heter 100 poeng, eller 100 points, i mentimeter. Og da må jeg gå ned på det som kalles for avanserte spørsmål, og så trykker jeg på dette valget som heter 100 points. Og spørsmålet da, hva er nå dette her for noe? Jo, først så legger jeg inn et spørsmål. Og spørsmålet mitt, det er det, hva er det viktigste for deg når det gjelder bruk av studentresponssystemer? Og nå skal du fordele 100 poeng ut fra hva du synes er viktigst. Så nå skal jeg putte inn noen alternativer, og så blir det opp til deg å legge til hvor mye du vil vekte hvert enkelt svar i forhold til hvor mye poeng du kan gi hvert alternativ. Og et alternativ kan maks få 30 av 100 poeng. Nå har jeg skrevet inn 6 alternativer. Du kan også hele tiden trykke på add hvis du vil legge til nok et alternativ. Da har jeg skrevet inn 7 alternativer. Og la oss nå se hvordan dette ser ut når vi går på presentere. Jeg presenterer nå dette her, og en har allerede vært inne og svart. De har da gått inn på menti.com og skrevet inn denne koden. Og som dere ser nå, etter hvert som nå er det 2 personer som har lagt inn sine preferanser, så forandrer denne fordelingen seg. Og det vi ser er at etter hvert som det øker antall svar, så forandrer disse prioriteringene seg. Å gi elevene en stemme virker som at flest har sagt som det viktigste alternativet av de som har svart på undersøkelsen så langt. Her har jeg brukt det til å kartlegge elevenes tanker om et tema. Jeg kan selvfølgelig også bruke denne funksjonen til avstemning innenfor et tema.